Da fant jeg ned i Lamma Fatan i lagerskapet, så fant jeg et brygg fra dette bryggeriet. Det står bra brygg der. BB. Sorthull, det er batch 26, står det der. Brygga 22. juli. Det er 8,7%. Og det må være i fjor. For jeg mottok pakken her mens det var snø. For jeg var handlet samtidig matvarer og sånt, og så tok jeg en ekstra pose, så jeg pakket pakken i. Og den var kommet halvveis opp. For det måkkes ikke bilvei helt opp. Så revnet posen og pakken gikk i marska. Så jeg husker at det er barnskapet jeg har. Det har stått, ja, jeg sa vel at det har stått nemme av fatene. Så han er flink på å lage sterkere. Å himmel, her var det mørkt. Mørkt og deilig. Nå var det her. Muligens. Flasker fra fat. De fleste som har boksmaskiner, de flasker var de fra fat. Jeg er boksen med det. Fint. Det var ikke noe veldig stort haug, men det er ikke hvor lett det er nok, ser jeg kanskje noe. Kameraet ligger litt på fargen, det er noe sånn lysebrunaktig skum. Jeg har ikke fått noen informasjon om hva slags stil det her er. Men det her er stinker på en positiv måte. Stout. Sniv og sjokolade. Bitterhet er der. Når jeg sier sjokolade, så mener jeg sånn... kanskje kokosjokolade, eller konfektsjokolade. Altså mørk sjokolade. Er sniva da. Og så er det denne brente... Roasted Bali. Som har en sniva, litt sånn, kanskje bordkaffe eller, ja. Går over til litt sterkere kaffe. Kanskje kald kaffe. Mer kald eller varm da. Synes bare minner litt om bittelitt om når du lukter på en kakaopakk, altså det pulveret som du lager av kakao. Der var jeg rom og bombe. Her skulle forskeren man ha litt å vite oppskrevet på. Jeg vet du har Facebook-grupp, jeg sier, og jeg skal prøve å... Det går vel an å søke og se om du har oppskrevet, men hvis du kommer se det og kommer snill, så vil du gjerne ha oppskrevet. For det her...
ska staten kunna bygga. Sure. Jag tar en sup. Åh himmel. Åh himmel. Här var kraftiga saker. Där är ett sniv. Och så alkoholmärsel, vet du, är satt där i stan. Så är det ju en impera. Den är omtydligen att alkohol var med. Eller alkoholsmål. Det kan vara länge känt lite sånt, för den kan vara lite lur. Den kan vara väldigt sötlig. Och sen då smakar på en sån. Ja, sen gör jag mig med. Så la jag. För det här, det följdes mycket mer mört. Rostigt. Jag vet inte om jag vill säga till kaffe längre. Det är kaffe, men det, då må man vara iskall. Som dominerar lite. Eller mest. Där är något av karamalt och. Eller något som minner om. Om karam. Det är ju klassiskt att bruka lite mörk karamalt i impero. Är ingen fan av karamalt. Vätten blir väldigt mörk, för då får den nära en bensocker och kanske törka frukt. Permalt törka frukt. Det är gott öl, jag ser inte att öl är färdigt. Men det är väldigt kraftigt. Skrämmande kraftig. Det här är utfordring. Positivt sett då. Men det är utfordring. Är lika mörk öra. Jag är väldigt glad i mörker. Då var det en av grunden för att jag begynte brygg. Bägge gånger när jag begynte brygg då. Nu har jag druckit väldigt mycket lysöl de sista 4-5 åren. Alla pilskörs. Pelel, ja. Vetöl. Det var ett spel. Här får jag det här var faktiskt min, var faktiskt lite utfordring. Men att det är. Det är kraftigt. Och det är lite intensivt.
Hvis vi snakker om Rosty Palme da, så er den veldig intens. Så kanskje toppmenneske er et tips. Altså at du tilsetter de mørkeste maltene. På mer satt. Altså når du er kommet ut. Og kommer opp til temperatur i meskekallet. Jeg vil si... Det er veldig opp hva du... Hva slags utstrøm, og hvor fort du kan gå ifra... Ja, mesketemp. Og til utmesk. Men jeg vet om folk som hiver... Ja. Det verkar som att man uppbygger när det börjar att öka temperaturen upp till utmärk. Det är som mindre en risk att du drack ut väldigt mycket. Ja, låt oss se bitterhet från morgonen. Kraftiga smaker. Jeg liker aromaen faktisk bedre enn jeg liker smaken. Du røyker jo også, og kanskje det er en granat positiv. Men da kan jo også at du er veldig gammel. Så jeg får få det satt til det hjemme. For det er... Det er mye granaton som står på boksen, det er jeg i hvert fall ikke i år. Jeg har ikke sjekket, men jeg har billetene der åpnet. Bakken. Mulighet har feil. Det var en annen bak. Men det var for en bak med veldig mye boks oppi. Og du sendte jo veldig mye boks opp. Jeg skal komme til en konklusjon. Jeg vil si at det er en svak firer. Til en sånn... Ja. Med på tre. Omtrent. Eller vet i blinken da. Men det er et øl som... Jeg vil jo jobbe litt med. Jeg vil tenke, når man skal brygge noe så kraftig, så bør man tenke på at det skal oppstå. Og... Rosy Pali, for eksempel, er en av de maltene som endrer seg jævlig. Med tid. Og bi med besk. Kan vi si besk? Kaffe, iskald kaffe, eller kald kaffe. Iskald er ikke. Gammel kaffe. Det stod kanskje på kanja over natt der, eller noe sånt der. Det her er litt mer kraftig på smaken da. Men det er et. Det er ikke slå ut. Her. Nå tar det bra.
Maar waar ik gaf die. Dus is zeer zonde als ik had. Bemoed. Maar toen is hij de waarschijnlijk.